hjertelig velkommen tilbake til Olsmannen. Jeg tror egentlig ingen av dere skjønner hvor mye YouTubere svetter når de filmer. For fy svarte, det er varmt med disse softboxene rett i fleisen. Hvertfall, i dag så hadde jeg tenkt til å lese opp mine gamle tweets. Fordi, jeg må bare fortelle dere om at når jeg hadde Twitter, så var det jeg kanskje sånn 14-13 år. Og da kan vi alle lure på hva jeg skrev. Og jeg skrev veldig mye. Veldig mye dumt. Den ønskalle! Jeg har lastet ned Twitter. Jeg har tenkt til å lese opp i dag mange Twitter. Og hvem er det som bruker Twitter? Hvem bruker Twitter? Ikke jeg hvertfall. Så når jeg var på denne alderen hvor jeg lagde disse tweetsa, så var Twitter veldig populært. Da var det sånn at hvis du var Twitter-kjendis, så var du kul, ass. Hvorfor går det alltid dritt? Det er så mye med hvordan! Fy, du ser jævlig ut i den. Hva er det du har tatt på deg? Heksedrakt? Jeg lastet ned Twitter den dagen, fant heldigvis ut av passordet mitt. Nei. Så dette er profilen min. Jeg blir dårlig i magen av å se på det her. Det står 99'er. Bonde med 750 griser. Turen på deltid. Det er traktoren du bråker i grisemokta lukter. Der bor jeg. Sykt morsomt det er, Amalie. Helt fantastisk hvor morsomt det er. Ok, så da skal jeg se på mine tweets. Jeg har ikke reagert på hva jeg har skrevet etter jeg lastet ned, så det er det første gang jeg ser på det selv. Ok, faens drittvirus. Tøffa. Det var da i 2015. Nei, slutt da. Det er jo ikke så lenge siden, er det det? Ok, videre. Vet ikke hvorfor jeg bryr meg så mye om hva du gjør hele tiden? Typisk oss, eller i hvert fall meg. Når jeg var på den alderen, så skulle jeg hele tiden vært sånn kjærestesyk og drive av. Og det her var jo rett før jeg fikk kjæreste, egentlig. Jeg fikk vel kjæreste sånn sommeren 2015. Ja. Kino-restaurant? Nei, jeg vil kose oss i film i armkrogen din. Hvor gammel var jeg her? 14. Nei, jeg må ha vært 16 da. Sommerferie er fint det. Det suger bare så sykt at man sjelden ser de man er glad i. Å herregud, hva skjedde med denne? Hvorfor var jeg så myk før? Hvorfor var jeg så veldig myk? Sånn, sommerfugler og kos. Altså, nå kunne jeg ikke gitt meg. Jeg legger ikke ut på Instagramen min sånn. I wonder if the skies are blue. I wanted to hang with you. You are my soul, my beautiful animal. My only one in my thermal. Jeg var veldig sånn romantisk av meg, sånn litt sånn håpløs romantiker kanskje når jeg var yngre. Hvem faen bryr seg? Jeg trenger ikke å dra på Miley konsert, jeg får jo hele konserten levert på My Story. Men da er jeg litt weird, fordi hver gang det er konsert som er sånn syk konsert som alle skal på, man trenger jo egentlig ikke å dra, fordi hvis 10 av vennene dine drar på den konserten da, så får du jo 10, hvertfall 100 snapper til sammen om hvordan konserten er. Spar penger. Bildet sier alt. Tight hugs, he grabs your butt, neck kisses, lip biting. Altså, unnskyld meg, hvor gammel var du her? 2014 var du 15 da. Du skal ikke holde på sånn her når du er en jævla som det du er. Herregud for en fjortis du er. Men som sagt, det var superpopulært å være sånn kjærestejakter. Livet er så bra for tiden. Det var jo hyggelig å gjøre. Utrolig hvor mye OK sårer. Da vet du det, pappa og mamma, når det er sånn OK-melding, det er dritvondt. Det er liksom sånn, kan jeg komme på middag? OK. Og så er det sånn, skal jeg komme nå? OK. Det er sånn, mamma og pappa, slutt, du sårer en syk. Jeg tror dette er en av de som jeg har fått mest retweets på, for jeg fikk 3 retweets og 3 likes. I re kan man ikke ha en guttevenn uten at folk får hysterisk anfall og tro det er noe på G. Shit, hva er nice, nå var det sjuk, altså. I re, da bare i re man ikke kan gjøre det. Hvis man har en guttevenn, så tror alle at dere er sammen og det er noe på G, liksom. Holder dere på, jeg vet ikke, er det noe på G, vet ikke. Få meg fisheye-linse, og du vet det blir spam på privatstoryen. Nei, privat-instagrammen. For et jævlig bilde, hva faen har du tenkt med? Bry meg... shit. Bryr meg ikke om hvor vi er, bare jeg med deg. Hvorfor var jeg så jævlig romantisk, egentlig? Jeg vet ikke hvordan man flørter en gang, så skal jeg komme av og romantisk. Få litt sterk ADHD når du ikke svarer på under 2 min. Hvis det hadde vært skrevet i dagens samfunn, så hadde jeg fått jævlig mye dritt for at jeg brukte ADHD som en metafor. Det er jo litt rart da, at jeg brydde meg om man ikke fikk svar på 2 minutter. Hvordan kan alt gå fra perfekte ræv på sekunder? Nei, altså, hvordan man gjør det, det er altså veldig enkelt det. Du kan for eksempel legge ut et nakenbilde av venninna di offentlig, og da pleier det som regel å gå rett
drev med en gang. Du vet, det begynner å bli sommer når du kan ta på deg disse herlighetene. Så er det Crocs. Jeg er den mest talentløse Twitter-brukeren ever. Hun bare, og jeg bare, og så bare, og så bare skjedde det liksom. Og jeg bare, herregud, herregud. Noe av det beste kjæresten kan si er kjæresten min. Noe av det beste kjæresten min kan si er smack that ass to move. Smack that bitch to move. Nei, nei, nei. Jævla koffert, Minda. Faen, mamma, det. Kjærlighetssorg er den verste sorgen. Ok? De jenta som aldri har mistet noen i familien sin. Right. Jeg er så lei at folk deler konkurranser på Insta. Hvem er det som gjør det nå? Ironiske, dobbeltmoralske faen. Jeg har delt konkurranser, jeg! Fy din forbanna 13-åring! Her var jeg faktisk 14. Åja, så du legger ut bilder av deg selv i trusa på Insta. Good luck in life and stuff. Hvem er det som har lagt ut bilder i trusa nå? Det er meg. Tenk så skuffa. Tenk så skuffa 14 år gammel Amalie hadde vært nå. Hvis hun hadde sett Instagramen min nå. Når jeg er med jentene, og vi ser kjekke gutter og alle bare er meg. Nei, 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 nei. Det er faktisk litt weird enda. Det beste er å våkne på natta og gå og spise. Jeg vet hvertfall hva som er det beste på natta. Det er å sove. Ikke våkne, og ikke måtte gå og spise, og ikke måtte på dass. Det er deilig det. Når du blir eldre, skjønner du. Åja, det er meg. Jeg vil ha et søtt forhold med masse kødd også. Så sinnssykt flott for deg. Lete fortsatt. Hit me up in the DMs. Eller ikke, jeg er kresen. Og her, den her er dyp, ass. Jeg trenger nesten snorker for å ta på den her, liksom. Det beste stedet å gråte her i dusjen. Tårene forsvinner sammen med vannet ned i sluket. Det er så vakkert. Det verste, jeg fikk 7 retweets. Hva faen er det jeg driver og slutshamer nullnullere for her? Enkelte nullnullere be like, snuppe, du er så jævlig dress i Lubesse sette. Som at du ikke skrev det når du var på deres alder. Du er 1 år eldre, hva faen? Har du lyst til å egentlig ha de tweetsa her engang? Det er så forbannet barnslig av meg. Bare det var noe helt annet når jeg var ung. Jeg er fortsatt ung. Bare se på deg, gjør dagen min perfekt. Så sinnssykt sjukt å si. For det har aldri skjedd, og du trenger ikke å skrive en tweet for å lure folk. Men du har aldri opplevd det. Det er 1. april. Er det skole i morgen? Håper det er en aprilsnær. Altså, jeg gidder ikke engang så jævlig dårlig humor. Å ta sokken under dyna med føttene er orgasme. Det vet ikke du noen ting om, for du har ikke fått orgasme. Og vente fortsatt. Kan du slutte å tagge YOLO på alle bildene dine på Insta? Hvorfor er jeg så forbanna her da? Jeg er så forbanna på folk. Er du ikke redd for å miste han, er du ikke forelsket. Hvis du er redd for å miste han, så kan det hende du ikke stole på noe. Det er også en stor mulighet at du ikke har tillit til han. Men hva vet jeg? Jeg har ikke vært borte i noe heartbreaking shit noen gang. Nullnullere er de som spammer Instagram med 8200 mobiler etter hverandre. Hvorfor hater jeg nullnullere? Jeg tror det var faktisk en greie å liksom være litt sånn støgge mot de som var yngre enn oss på ungdomsskolen, og det er jævlig flaut at jeg i det hele tatt har vært med på det. Blir så lykkelig av å være med deg. Jeg lurer faen meg på hvem denne gutten var i 2013, for jeg husker ikke hvem det var i hvert fall. Når jeg får seksere, jeg følger deg bare på Instagram kun fordi du legger ut så latterlige bilder. Hva er det her for noe? Hvorfor er jeg så bitch? Og så legger jeg en så jævla ekkel gris. Jeg kommer fra Oslo Vestkanten. Pappa kjøper jo til meg. Pappa betaler. Kjøp sjokolade til meg en Earth Intense. Hvorfor var jeg så dritt? Når klærne lukter typen. Hvor gammel er du der? Du har ikke type i 2013, du har du det. Lille dritt. Da skal man til verdens beste kjæreste. Elsker deg så høyt. Bla bla bla. Nobody cares. Det er min innstilling enda, men greia var at jeg skrev disse greiene selv. Så det er litt flaut. Det er bare masse sånn kjærlighetsdrit jeg ikke gidder, for det er liksom bare sånn... den her, ass. Jeg følte meg så forbanna morsom. Jeg var så morsom, liksom. Jeg var ikke det, vet du. Jeg var ikke det. Ok, nå tar jeg noen til, og så ser jeg egentlig. Det er sånn typisk det her, vet du. Kjempemorsomt. Ina, ta det før. Jeg er så lei av at du deler ditt eget bilde på Facebook. Og med det så tenker jeg vi avslutter denne her, for nå ble det veldig negativt. Jeg var en drittsekk i 2013, ser det ut som. Jeg blir litt flau, for jeg har jo ikke lyst til at jeg var sånn. Men jeg var en bitch, drittsekk, var kjefte, og jeg var egoistisk. Det var jo når jeg var yngre, men jeg vet ikke hva som skjedde. Jeg ble truffet i huet med en stein eller noe. Men med det jeg har sagt, så er denne videoen ferdig, og hvis du likte den, og hvis du liker videoen jeg legger ut, så må du huske å abonnere for å bli med i Olsenbanden! Lik denne videoen hvis du hadde Twitter når du var liten, og hvis det er veldig mye klant der, gi den en like, så kan vi støtte hverandre sammen. Ha det!